Jeg befinner meg nå på stranda på Sunnmøre. Vi har hørt historier om Ilikori på det blå rommet. Og ikke nok med det, så var det Tonje Iversen på Helsult, som tok seg en sviptur ned om sentrum fra vandrerhjemmet. Det har gått rykte om at Måra til spøkelse Linda kom fra stranda på Sunnmøre. Og så var det altså faren til Linda som utrolig kom fra en viss Hønedal. Hønedal, hva kan det komme av, tror jeg? Det skal jeg finne ut av. Nå, kanskje uten at jeg trenger å ringe og spørre en god venn som Anne B. Ragde, for hun har jo et tillit til noen sjø. Det er også blitt fabelet om at faren til Linda på det blå rommet var advokat i sin tid sjø. Det gror godt, så det er grønt her, så det kan komme av advokat, at derfor han færen til Linda også likte å spise advokado. Han er advokado. Der har vi det, sjø. Jeg tittet meg ut vinduet her på stranda, og da ser jeg at jeg kan ta gondolen opp til en Roelden. Ja, det var litt Alexis som kom inn fra siden. Men det jeg skulle frem til, det var at for det jeg puttet på grandisen her, på stranda, det er en viss skinke. Da kan man lure på om det blir siktet til Måra eller pålegg. Men det får vi ta fabel om senere, for jeg tror at vi er i undersøkningen.